blodkreft er ikke bare én sykdom. Det finnes tre hovedtyper blodkreft. Leukemi, lymfekreft og myelom. Men før vi går nærmere inn på disse kreftformene, må vi vite litt om blodet vårt. Inne i den hule delen av bena finnes en svampaktig kjerne som kalles benmarg. Det er her stamcellene til blodet lages og modnes. Stamcellene er umodne celler som kan utvikle seg til ulike komponenter i blodet vårt. Når de har nådd riktig modenhetsgrad, slippes de ut i blodet vårt. Blodet er kroppens flytende transportorgan som pumpes rundt i blodårene. Blodet består av en tyktflytende og klebrig væske som heter blodplasma, og av blodceller som flyter i plasmaet. Og det finnes tre hovedtyper blodceller. Det er de røde blodcellene, de hvite blodcellene og blodplatene. Forholdet mellom antall røde blodceller, blodplater og hvite blodceller er i antallet 840-1. Altså for hver hvite blodcelle finnes 800 røde blodceller. Kan du si noen ord om hver av disse? La oss starte med de røde blodcellene. Hva er det de gjør for oss? Ja, så de røde blodcellene, de er viktige for å transportere oksygen fra lungene når du puster inn og ut i kroppen. Og så har vi blodplatene som er viktige for å stoppe blødninger. De gjør at blodet klumper seg. Og så er det de hvite blodcellene som er en del av immunsystemet. Og kreften den oppstår vanligvis i de hvite blodcellene. Så det gjør at det er disse hvite blodcellene som vil dominere i blodet. Og du får mindre av de røde blodcellene og blodplatene. Og det kan jo føre til at disse pasientene får oftere blødninger eller ja, andre konsekvenser. Da. Det sier Sigrid Skårland. Hun leder en forskergruppe på Institutt for kreftforskning på Oslo universitetssykehus som arbeider med presisjonsmedisin innen behandling av kronisk lymfatisk leukemi, en av de vanligste blodkreftsykdommene. Blodkreft oppstår altså i hovedsak fra de hvite blodcellene, som også kalles leukocytter. Hvite blodceller er en del av immunsystemet og bekjemper infeksjoner. Blodkreft fører til ukontrollert vekst av en undergruppe av hvite blodceller, ofte i B-cellene. Slike kreftceller fortrenger friskt vev og ødelegger immunforsvaret. Dette gjør at blodet ikke kan utføre sine normale funksjoner, som å bekjempe infeksjoner eller å forhindre alvorlige blødninger. Det finnes altså tre hovedformer for blodkreft. Det er leukemi, lymfekreft og myelom. Så de hvite blodcellene de spiller da en rolle i alle disse tre kreftformene, leukemi, lymfekreft og myelom? Ja. Og de spiller en litt ulik rolle i de tre kreftformene og undergruppene av disse kreftformene? Ja, så de ulike, så vi har leukemi, lymfom og myelom, så de oppstår forskjellige steder i kroppen. Leukemi oppstår i benmargen, også, det gjør også myelom som oppstår fra plasmaceller i benmargen. Mens lymfom kommer fra lymfesystemet. Leukemi starter altså i benmargen. Det er her blodcellene dannes. Leukemi skyldes en hurtig produksjon av hvite blodceller. Dette medfører at de ikke utvikler seg som de skal, og resulterer i en opphopning av umodne celler, som dermed ikke har noen funksjon. Det høye antallet unormale hvite blodlegemer er ikke i stand til å bekjempe infeksjon, og de svekker benmargens evne til å produsere røde blodlegemer og blodplater. Når en blodcelle i benmargen blir til en kreftcelle, kan den utkonkurrere andre celler og spres til resten av kroppen via blodet. Den vanligste typen leukemi er kronisk lymfatisk leukemi, som er det denne kreftformen som Sigrid Skånland forsker på. Slik ser denne kreftformen ut under et sterkt mikroskop. Den andre hovedtypen blodkreft er lymfekreft eller lymfom. Det er en kreftform som starter i lymfesystemet, som er en del av immunsystemet, og derfor kan sykdommen oppstå så å si hvor som helst i kroppen. Lymfesystemet inkluderer lymfeknutene, lymfeårene, bisselen, mandlene, milten og deler av fordøyelsessystemet. Lymfocytter
er en type hvite blodlegemer som bekjemper infeksjon. Unormale lymfocytter som lymfomceller som formerer seg og samles i lymfeknuter og annet vev. Over tid forringer disse kreftcellene immunforsvaret. Det finnes to undergrupper av lymfekreft, Hodgkins lymfom og non-Hodgkins lymfom. Slik ser denne kreftformen ut under et mikroskop. Den tredje blodkrefttypen er myelom. Den starter i en type immunceller som kalles plasmaceller som finnes i benmargen. Plasmacellene er en type hvite blodceller som produserer sykdoms- og infeksjonsbekjempende antistoffer i kroppen. Her ser vi plasmaceller under et mikroskop. Plasmaceller lages om til B-celler når de trengs for å bekjempe en infeksjon. Ved myelomatose vil disse plasmacellene utvikles til kreftceller. Disse myelomatosecellene forhindrer normal produksjon av antistoffet og etterlater kroppens immunsystem svekket og utsatt for infeksjon. Myelomatose, som også kalles benmarkskreft, er den vanligste formen for myelom. Over 90% av de som har myelom, har myelomatose. Innenfor denne sykdommen har Norge gjennom Oslo Myelomatosesenter et av Europas ledende kompetansemiljøer for kliniske studier på myelomatose. Selv om blodkreft kan være en svært alvorlig diagnose, har forskning på disse sykdommene ført til bedre behandling og lengre overlevelse for pasientene. Sigrid Skånland forteller at den behandlingen som har størst effekt og der forskningsinnsatsen er størst, er innen presisjonsmedisin, særlig innen målrettet behandling. Er det noen forskjeller i kreften og behandling av kreften når det gjelder solide svulster, som for eksempel innenfor lungekreftområdet og blodkreft? Det finnes jo forskjellige måter å behandle kreftformer på. Og en solid kreft vil jo for eksempel, der har du mulighet til å operere bort kreftsvulsten. Det kan du jo ikke bruke som behandling for blodkreft. Men generelt så vil jeg si at det går opp for folk at man må ha mer persontilpasset behandling, fordi selv om pasienter har fått samme diagnose, så er kreften forskjellig mellom pasientene. Mm. Og når du sier persontilpasset behandling, det er da åpenbart målrettet behandling, ja. Men gjelder det også immunterapi? Ja, så kanskje et enda bedre ord ville være presisjonsmedisin, fordi persontilpasset behandling har man jo alltid egentlig benyttet, men nå vil man gjøre behandlingen enda mer spesifikk for den enkelte pasient. Man vil se om man kan finne egenskaper hos kreftcellene som kan si noe om hvilken behandling som vil fungere for den pasienten. Kreft er som kjent ukontrollert celledeling som skyldes mutasjoner i genene som påvirker cellenes utvikling. Med konvensjonell kreftbehandling brukes cellegift, men denne angriper alle celler som deler seg, ikke bare kreftcellene. Det Sigrid Skånland arbeider med er utvikling av det som kalles persontilpasset eller målrettet behandling. Slik forklarer hun hvordan disse legemidlene virker. La oss snakke litt om behandlingen av disse kreftformene, altså med denne presisjonsmedisin, som du sier. Immunterapi, den består av flere typer behandlinger. Du har sjekkpunkthemmere, du har CAR-T-behandling, og du har også ganske nylig fått en ny teknologi som heter BiTE. Hva kan du si om den type behandling? Ja, i forhold til blodkreft så bruker man noe av den behandlingen, men den har ikke kommet så langt enda. Den er ikke mest effektiv på den type kreftformer. Mm. Så det som er mer relevant for blodkreft nå er kanskje disse små molekyllegemidlene, såkalte targeted therapies. Ja, målrettet terapi på norsk. Ja. Og hva er det den målrettede terapien gjør? Hvordan er overordnet virkemekanismen på denne type behandling? Ja, så hvordan man har kommet frem til disse legemidlene er jo at man først har funnet ut hva som har gått galt i kreftcellene. Man har kunnet sammenligne med normale celler og se hva som er annerledes i kreftcellene. Så har man sett at signaleringen er regulert annerledes, og celledøden er regulert annerledes. Og dermed kan man identifisere proteiner som regulerer disse mekanismene, og så da designe legemidler som går direkte på spesifikke proteiner. Mm. Og disse legemidlene da er målrettet mot kreftcellene, og de påvirker ikke i like stor grad normale, friske celler.
Så det er også en stor fremgang fra for eksempel kjemoterapi, cellegift. Mm. Så fremdeles brukes i stort omfang også? Ja. Så det er mindre bivirke med målrettet terapi, fordi at den angriper mer spesifikt reseptoren eller kreften? Ja. Mm. Hvis vi ser på ditt spesialområde, kronisk lymfatisk leukemi, hvilke type behandlinger er det du har, eller pasientene har muligheter til å få der? Ja, så tradisjonelt, eller inntil nylig, så har det vært basert på kjemoimmunterapi. Og da immunterapi i form av et antistoff som binder til overflaten av disse B-cellene. Det brukes fremdeles, fordi det er fremdeles pasienter som har god nytte av det. Men i tillegg så har vi fått disse nye målrettede legemidlene. Og det er da tre proteiner som spesifikt blir, eller som er målet for disse terapiene. Det er ett protein som er involvert i celledød, som heter BCL2. Og så er det to signaleringsmolekyler som heter BTK og PI3-kinase. Så legemidlene som er godkjent i Europa er da venetoclax, ibrutinib og idelalisib. B-cellene er avhengig av stimulering for å overleve og formere seg. Denne stimulansen får de gjennom en overflatereseptor eller antenne som er immunglobuline. Antennene mottar beskjeder som forteller om cellene skal leve, dele seg eller dø. De målrettede legemidlene stopper beskjeden inn til cellekjernen, og da dør kreftcellene. Takk for at du så på. Dersom du likte denne videoen, kan du abonnere på flere slike videoer og trykke på klokka, så får du en notifikasjon når vi laster opp nye videoer. Takk for nå.